Koldovski skyter hårfint utenfor stolpen til André Ulla. Nok en Tromsø-mulighet i begynnelsen av kampen. Forarbeidet er ved Trond Johansen, heading Lars Espejord i tverrliggeren. Da hadde nok HamKam mer hell med sine avslutninger. Innlegg fra Sven-Erik Sætre, Stein Arne Ingelstad stuper inn og Tor André Grenersen er sjanseløs. 1-0 til HamKam etter 12 minutter. HamKam seiler i medvind for tida, og Tromsø hadde allerede gjort sitt beste. En av mange HamKam-kombinasjoner, Ingelstad, Furuly, Petter Belsvik skyter og Grenersen er kjapt nede. Andre omgang startet med dramatikk. Tromsø ville ha offside i denne situasjonen. Dommer Knut Inge Johannesen mener derimot at Arne Vidar Moen feller Ingelstad i skåringsposisjon, og han gir Moen rødt kort. Og som om ikke det var nok. Steinar Nilsen starter for tidlig på frisparket. Og for det får han gult kort. Tromsø fikk i alt tre gule og ett rødt kort i sekken. Frisparket fra Ståle Solbakken går til alt overmål i stolpen, og fra nå av ble det enveiskjøring mot Tromsø-målet. HamKam bølget fram, særlig på venstresida, og spiller nå med stadig større selvsikkerhet. Tor André Grenersen hadde nok å henge fingrene i. Skudd fra Sven-Erik Sætre, og Grenersen redder. Hjørnespark for HamKam fra Sven-Erik Sætre nå. Fra mølja inn i feltet dukker nok en gang Stein Arne Ingelstad opp med hodet og slår inn 2-0 til hjemmelaget. Resten var bare kjedelig, og Tromsø var heldige som klarte seg med bare to baklengsmål da HamKam tok sin fjerde strake seier. Etter dårlig